Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. På Ullevål universitetssykehus befinner Jan-Erik Hesten seg. Han er innlagt på psykiatrisk avdeling fordi han lider av den sjeldne sykdommen kryssordhjerne. Sykdommen går ut på at han må assosiere nesten alle ord han sier. Hesten pådro seg sykdommen da han som 12-åring lå på rommet sitt og løste en kryssordoppgave i Donald i det foreldrene stormet inn og fortalte at de skulle skilles. Hvordan opplevde du å få kryssordhjerne? Det var traumatisk, vondt, skjelsettende, sjokkerende, voldsomt, gruoppvekkende, skadelig, opprivende, forferdelig, grusomt å høre, lytte, oppfatte, forstå og motta. Sykdommen kan helbredes i USA, men behandlingen er kostbar. Derfor har Hesten startet enmannsbedriften Kryssordhjelpen for å tjene seg opp penger til behandlingen. Men med en slik lidelse er det ikke bare å drive sin egen virksomhet. Ja, hallo, jeg har kommet til Kryssordhjelpen. Ja, det stemmer. Riktig, korrekt! Hvor mye koster denne tjenesten? Den koster 150 kroner, daler, gryn, spenn, penger, stål, valuta, cash, betalingsmiddel, gærninger i minuttet, tidsenheten. Til tross for at Jan-Erik Hestens teletorgbedrift er enestående, har han problemer med å treffe den store kundemassen. Mye av skylden for kryssordbøkene og internett, men noen kroner blir det da likevel på Hesten. Hallo, hei, god dag, shuhei, shalom. Pikk. Penis, kølle, kødd, balle, snabel, kjøttfløyte, kukk, stake, stav, brød, kjønnsorgan, jern, tiss, slem. Lår, dings, krok. Så langt har Jan-Erik Hesten tjent nærmere 760 kroner på sin forretningsidé. Behandling av kryssordhjerne i USA koster 1,2 millioner dollar, men Hesten gir ikke opp og tar tiden til hjelp. Men du gir ikke opp, Hesten. Dette skal jeg klare, mestre, orke, gjennomføre, gidde, oppnå og fullbyrde, rede, gjennomsiktig, blanke. Petre. Dette er Petre.